er nødt til å bli bra. Et perfekt øyeblikk. Og med akkurat passe mengde mattur. Ja. Overrekker henne ringen, og hun sier ja. Og så lever vi lykkelig alle våre dager. Å nei! Kjære venner. Det blir en dag du aldri vil glemme. En ring. Det er den der jeg må skaffe til Sunn. Kvaliteten på ringen viser hvilken kvalitet man har. Selger dere sukkerspinnringer? Et frieri. Sam bor sammen med roboter, og han har ingen planer for fremtiden. Han har en hel haug med planer. Still spørsmålet. Det er bare det at det ikke alltid fungerer. Et problem. Her er jeg! Du er Oscar, superskurken. Den store Oscar-roboten fikk ødelegge hele byen! Ja, det lover ikke så bra. Oscar ødelegger alt på sin vei. Dette er kjempegøy! For å redde kjære skolen. Jeg vet ikke hva vi skal gjøre. Vi er superhelter. Vi kan gjøre hva som helst. Trenger hjelp. Og han redder verden. Jeg synes nesten synd på dere, knatter. Du mener vel helter? Fra manusforfatteren av Alfa og Omega. Det handler ikke om ringen, det handler om su. Sett i gang. Dette klarer. Er du helt koko? Klart han er koko. Han er forelska. Bling! Uten henne! Jeg har blitt rammet inn. Nå på DVD, Blu-ray og On Demand.